Hvem tror du leder etter første dag i dag? Jeg tror at Patrick leder etter første dag. Hvem tror du er dårligst etter første dag? Jeg tror at Even er dårligst etter første dag. Når vi sitter og spiser middag i kveld, hvem tror du vi kommer til å snakke om? Hvem er det som har gjort noe spesielt? Da tipper jeg at Geir har gjort noe spesielt. Hva er det han har gjort? Han har trodd at han skulle slått med åtteren, men så slo han med sjueren. Og så traff han bra med sjueren når han egentlig skulle valgt åtteren. Og så la han seg helt inntil koppen, og så rullet han der ny for birdie. Gary, hvem tror du er best etter første dag? Det tror jeg blir Even Røsten. Hvem tror du er dårligst etter første dag? Det tror jeg er Geir. Hvem tror du vi kommer til å snakke om i kveld? Jævla. Fordi? Han kommer til å spille så dårlig. Han kommer til å ha så mye flaks samtidig. Det eneste vi kommer til å høre er klaging. Takk. Patrick, nå har jeg stilt spørsmål til de fleste av gutta. Konsensus, det er at du kommer til å lede etter første dag. Så da kan jeg stille deg spørsmålet. Hvem tror du leder etter første dag? Helge vinner. Hvem er dårligst i dag? Gary, ja. Hvem, når vi sitter på middagen i kveld, hvem tror du vi kommer til å snakke om? Hvem er det som har gjort noe spesielt? Espen. Ok, hva er det han har gjort? Jeg tror han har smørt talken litt etterpå hull nummer 5. All over the place. Can you be my doctor? Can you fix me up? Can you wipe me down? So I can make you give it up till you say my name like a jersey, jersey. Shutting down the game, be my head coach so you can, and never take me out till you can taste the wind. Do it again and again till you say my name. And by the way, I'm so glad, I just wanna make you sway. I just wanna make you sway. Can you get me up like I'm late from my first class? So I can give it to you off like I first draft. Hold you like a paper plane, you know I got paper, babe. But them dollar bills, girl, make it rain. Holiday Inn, come and meet me on my 8th floor. Damn, it feels good, but I feel bad for the maids, though. And I apologize, but when I slip, my toe goes into slip and slide. I just wanna make you sway. I'm gonna make you sway. I just wanna make you sway. I'm gonna make you sway. Sway. I just wanna make you sway. I just wanna make you sweat.
Well, there's a will, there's a way, kind of beautiful. And every night has a state so magical. And if there's love in this life, there's no obstacle that can't be defeated. For every tyrant to tear for the vulnerable. And every loss, so the bones of a miracle. For every dreamer, a dream were unstoppable. With something to believe in. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Thank the stars, it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. Waiting for love, waiting for love to come Pressure. I'll kiss your mouth, swallow you whole, and hold in my claim like an old folding hand. Skinny for dust in the room from that holy world commander, you and me. Sweet and burning. Thank you.
Her er det action på hull 18 i Hva er det som foregår? Det er samme bilen da. Det er dårlig. Herregud.